to. Ja, de har bare fire igjen, tror jeg. Det blir sykdom på alle egene her nå. Gutt fornøyd. Gutt fornøyd. Gutt maks fornøyd på huset. Kan ikke du ringe til Indisk for meg? Kan jeg kødde ikke nå? Ja, han bøff. Det mine umiddelbare tanker. Hva da? Veltrent. Sa du det til meg, eller? Ja, ja. Veltrent. Hva som skjer her, da? Det er walking. Det er sånn bokseringe. Hva er bokseringe? Emil og Erik kommer med seriemesterpokalen og leverer til dere en sak fra pusse den også. Uff. Han trenger å pusses, hvertfall. Det er mye fettmerk her. Så bra vi gjør det. Vi bare lukker litt jobbes her. Vi må se om vi finner her ut. Ja, men jeg vet jo ikke om han er. Jeg hadde ikke på at man var sånn til vei her. Ingen hold. Se han tullingen, ja. Se, han står og filmer seg selv. Må ikke ta bilder. Yeah, what up, man? Skal finne på å ta bilder. Kommer du. Ja, ok, bra. Spillertunnel. Ja, ta med. Ja, jalla. Når det står oppmøte? Senest 16.40. Klokka? Oi. 16.57. Dette skal Sivert se. Jeg kommer. Jalla, mann. Det er fineste på oss, da, mot oss. Sove. Det er bot, eller ikke? Ja, det er bot. Det er en dyr. Alle er på toppen av rista, så går enda mer bot. Så du opp, eller? Du så Erik Gavre? Luseveis. Ja, det er en fangst, da. Ikke mist nok hus nå. Bådegard foran, det. Får ikke puste. Egg. Tomat. Du spiser ikke. Jo, dere filmer alt, da. Du spiser ikke fisk, da. Ja, men det er sånn ikke med på kameraet ditt. Er det fisk der? Så må jeg hjem til her, faen. Slutt å filme nå. Breiviksønn på kallen, vet du. Ja, men det er mest bytting. Breiviksønn på kallen. Bytt plass, og Emil på kallen. Det er bytt plass. Vi kommer til å møste seg, ja. Der, ja. Ok, skal jeg bare stå her? Ja, så vi går sammen innover korridoren her. Ja, men det så veldig bra med dette her. Helt starten der. Starten var bra, helt til å begynne å snubla flere. Ja, men ok, ja. Hva var det fint, Peter? Det var samme en gang til. Nei, Emil! Ja, men det er ikke bra nå. Gå ut som veldig. Det er ikke bra, dyrene kommer nu, ja. Så må vi smile litt, sant? Gutta er fornøyd. Gud, det er makt for deg å pusse. Ja, vær så god! Ja, det er litt smulig. Hva syns du om alle videoene? Kjekt. Det er Mathias. Kommer kameramannen tilbake? Hva har du gitt din egen innsiden på Marbeier egentlig? Det er et bra prosjekt. Jeg kommer til å skjønne. Jeg føler fortsatt at spillere har en vei å gå. Men, du har en som hjelper ganske mye. Han er en god hjelper. Nei, men i raten den gir en terning 5 i. Ja, nei, får du for den i støtta. Ja. Nei, du gjør ikke det. Du heter Apple, for han bare... Jo, men det ble for mye bare sammen, altså. Det ble for mye. Det var ikke så mye. Det var 10 minutter med meg i bare til monitor, jo. Det er hele monitor. Du har altså filmet. Ja, det er sant. Hva har du redigert, da?
Ajay. Men du får få det till flyte. Men så tänkte jag det är taktiskt då. För det folk vill ju se fotbollsspelare mot skjuta. Ha bort. Kan jag med han färdiga? Få på, tänk ju. Jag var kan inte, jag har musikvideo. Hej hallå. Så är det lite nux. Gay så här med. Kan ju. Jag bara gjorde något så här. Så låt det. Vad är det? I'm a pull up. I pull up. Hey, got black meats all on the road. Got hella hoes coming Hallå, hallå. Nej, hej. Är det hopp? Ja! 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 Är du färdig? Ja! Yes! Första uppdragsdagen! Åh, dag igen! Dag igen, happy! Härlig. Nå, ni tar økte i morgen også, men... Breivik, vet du. Represent! Tenk at det litt dårlig leveranse på vær. Når alt er liksom lagt så godt til rette, og så er det snøstorm. Strek i regningen. Hvem er kaptein her? Åh, en ære. Kaptein. Litt rann tattere bare. Men skal vi gå sånn ut? Nei, det trenger ikke. Men dere skal bare stå der ute. På en dekk. Cirka. Når det er klart. Så dere springer ut fram dit. Vi springer ut. Vi skal ikke filme springing ut. Vi skal bare filme at dere skal stå der. Nice! Runde 2? Ja, de har bare 4 igjen, tror jeg. Det blir sjukdom på alle egene her nå. Det var veldig kaldt, men det var verdt det for å se spillerne. Kanskje vi får signatur av høyre eller venstre, ikke sant? Lenge 30 mål hver sesong, vi lover det. Vi skal være her i 2-3 sesonger, og så skal vi videre og over til Chelsea, og spille litt med Fofana, ikke sant? Jeg hadde den så inne, og så... Og det var isen la stigen der, da. Au! Hvem skal du ha? Vinner du? Jeg går gjerne. Ja, det er bra, altså. Nei, det var kaldt, men det blir bra. Troa? Ja, veldig troa. Fin drakt. Det var kjekt. Det var litt lite filming i dag, synes du. Det var litt mye i går. Holdt på 4 timer. Mye. Kanskje dårlig skuespiller, jeg vet ikke. Du spør Petter. Hva har du å si, Petter? Nei, det... Jeg har fortsatt vondt i ryggen etter at jeg snublet. Rygget inn i en stige. Ja, han er veldig flink. Og han er et skuespillertalent. Han var flink. Han hadde bra gameface. Jeg hadde bra gameface for en gang skyld, da. Og så ser jeg bort på det, og så bare hører et smell, og så ligger det nede. Men fint fall. Nei, det var... Vondt i ryggen, eller? Kjempevondt i ryggen.
Nej, jag fick faktiskt löst upp med så jag har aldrig varit bättre i ryggen. Ja, jag hade inte lyst att flyra men jag klarade det. Du gjorde. Ja, fick det. Du var så alene då? Nej, nej. Nu gäller det. 1, 2, 3, kom igen. Nej, oj. Yes. Otroligt imponerat över kaptenen där alltså. Ja, samma igen. Men det du kan stå där. Stora skor att fylla här. Bokstavligt talat. Allt för stort. Mamma. Jag kan 42 för sig. Okej, varsågod. Ja. Det är mina, så börjar bruka hem. Kan du syns i då? Alltså för mig så syns jag inte svart är så bra på fotbollsko. Du må ha kvite sko, men jag är väldigt hårt arbetande så svarta sko är väldigt bra för mig. Alltid tro på dig alltså. Ja, han är buff, det är mina umiddelbara tankar. Vadå? Du är vältränad. Sa du det till mig eller? Ja, vältränad. Lövik, du vet att det är en dröm för dig. Stort med 32 år och kom hit. Ja, jag hoppas att han är nästa. De ska sälja drakta. De ska sälja drakta, vet du? Ja. Tog igen så han började sälja rakt. Ja. Ska vi smil eller ska vi vara allvar? Nej, bara med. Inte smil. Det är galet bara så. Dålig på smil, men dålig på ja, liksom på kommando, det blir liksom bara fel. Snubbla i benen mina. Sör, hur ser det möjligt? Kanske du filmar lite så ska jag bestämma. Stå käfte. Kämpebra. Du var rå. Du hamrar med honom. Nej. Kan du ringa till Indisk för mig? Sånn, jeg kødde ikke nå. Kanskje du ringer indisk for meg? Butter, chicken og garlic naan. Altså, jeg tuller ikke nå. Nei! Herregud. Hva er det du skulle? Hva er det du skulle? Bra. Ja, altså, jeg... Han vil ikke se. Oh my god. Ska aldrig se den videon din Jonas. Bli känt med ting. Gratis promo. Gratis promo. Men tror du vi får något uppdrag? Jag tror du får något uppdrag. Hade inte jag orkat med på det där. Väldigt bra Hanke. Väldigt bra. Tusen tack allesammen. Väldigt gott jobbat. Tack för insatsen. Fyra. Nej.